Ja, Kjetil Kjenseth. Hvorfor felles legemiddelliste et så viktig tiltak innenfor legemiddelområdet? Det veldig viktig for pasienten. Vi må redusere feil som oppstår. Enten det feil mengde eller det feil type medisiner. Og de som skal behandle er nødt til å vite hvilke medisiner den enkelte til enhver tid har. Staten har et stort ansvar. Vi må ta i bruk den kompetansen som finnes. Vi må være ydmyke og samarbeide. Så får vi til det her. Det har jeg stor tro på. Med et nytt helsedirektorat som kan ta lederrollen, så har jeg forventninger om at det her kommer på plass i løpet av kort tid. Det tror jeg veldig viktig, fordi at apotekene og de ansatte der er viktige for å rådgi de som skal bruke de medisinene. Særlig farmasøytene kan ha veldig stor nytte av det. Det har jeg også håp om at vi kan bruke apotekene i enda større grad, særlig farmasøytene, til å gi bedre råd